Jeg vil si litt om andre plasser å finne bøker. Nå har jeg pratet om Bibsys Ask, og det er det aller viktigste for dere å vite, å kunne bruke Bibsys Ask. Men dere har jo kanskje et folkebibliotek der som dere kommer fra. Kanskje dere skal innom der i en ferie, eller kanskje dere kommer ut i et yrke der dere bruker folkebiblioteket mye. Og da er det som regel sånn at de fleste folkebibliotek har kataloger som ligger ute. Så hvis dere for eksempel bare går til Google og så skriver Kristiansand Folkebibliotek, så vil dere da få den katalogen oppe. Og noen ganger er det sånn at det er noen bøker ikke vi har her på HIA. Da kan dere gå i Kristiansand Folkebibliotek sin katalog og sjekke om de har den der. Det finnes også en katalog som heter WorldCat, som er på vår databaseliste på vår hjemmeside. Og det er alle bibliotekene i hele verden som har gått sammen om å lage den katalogen. Så hvis dere, etter hvert som dere studerer, skal finne noe som er kanskje litt sånn veldig spist, det er ikke noe som biblioteket her har fra før, men dere må ha denne boka, så vil jeg gått på WorldCat, og så vil jeg ha søkt etter den boka der, og da kan du bestille den direkte via Bibsys. Det finnes en sånn bestillingsknapp der som du kan bruke. I tillegg til dette så holder Google på med å skanne inn alle bøkene i hele verden. De har bare sagt at det vil de gjøre. Og da finnes noe som heter Book Search på Google. Og det de har gjort, de har skannet inn de 5 første sidene av alle bøkene. Sånn at hvis dere er interessert i en bok, og kanskje ikke vi har henne her på biblioteket, men dere har kanskje litt lyst til å se på henne, og dere har lyst til å bestille henne inn, og så er dere ikke helt sikre, så går det an å gå på Book Search på Google, og da kan jeg se innholdsfortegnelsen, og dere kan se de første sidene. Og så kan jeg si at er det interessant? Ja, da kan dere gå og bestille den hos oss. Dere kan sende oss en e-post, eller dere kan komme innom og bestille den boka. Så jeg vil anbefale å prøve litt forskjellige plasser å finne bøker, selv om Bibsys Ask, det er det viktigste.